Ja, nå skal vi fortsette. Nå skal vi vise montering av tanker og kompressor og ledninger og slanger, hvordan vi legger det opp. Det vi avsluttet med sist nå var jo å sette trykk på dette systemet. Nå har den stått i døgn, annars så vidt vi kan se det har seget lite grann. Så dette er lovet bra. Vi skal ha en endelig lekkasjesøk og sånt på alt når det er ferdig montert. Ja. Vi har gjort en liten endring som vi kom på her. Vi hadde jo den blokken her. Der stod da trykksensorene til hvert hjørne. Og så var det da tanken med en slange for den og øve i den. Men det trenger vi egentlig ikke, for vi har ikke noen plassproblemer. Så nå har vi sett trykksensorene direkte i blokken. Da vil ledningene ligge mye ryddigere, og så er det en ting mindre som vi kan skippe. Så har vi eksosen oppe seg, altså når du slipper luft av, slipper bilen helt ned for eksempel, skal du gå luft ut av dette systemet. Der har vi en liten 90 grader her. Så kan vi sette en slange her, så går den ut under bilen, så vi slipper luft ut ute. Og det skal vi også gjøre her, så vi slipper begge to slipper ut. Litt utfordring med sensoren, så skal det stå i her, blir trangt, men da har vi valgt å sette på en 90 grader. Så skal i her. Så vi har litt gjengetetning på den, og da blir den stående sånn. Så ledningen inn på, så har vi da eksos ut under bilen. Litt små endringer som vi har tilpasset etter hvert, som vi har sett. Finne litt løsninger etter hvert som en synes det er bedre da. Sånn. Da skal vi montere tanker, og da kommer vi på noe smart her. Vi tar noen skruer og lager det i spisse på tuppen, og så har vi et merke. Vi prøver det, så har vi jo sett i drenering her. Bare hål i dørken som vi drenerer rett ut, rett i asfalten. Så har vi brukt gjengenagler, det har vi sett den veien. Vi har testet at de holder i de, for det er litt tjukt materiale til gjengenagler, men det er holdt godt. Så jeg tror dette blir bra. Der. Det er bra, så vi prøver det. Hva blir det? Det var spennende som teipen fikk. Der, der et, der et. Nå er det her da. Jo, der. Ja, nå har vi stått krokrygget over dette bagasjerommet i timevis og bort 25 hål. Og det er jo ikke tilfeldig bort noen av de. Så nå begynner vi å få ting på plass. En plan i det. Vi skal stripse litt ledninger og litt forskjellig. Koble kompressorkablene og skikkelig. Så jeg tror vi har funnet en grei oppsett på det. Så det med reléet står plassert der. Og ventilblokk. Og der har vi to utløp, altså eksos. Der skal vi ha en liten gummigjennomføring i, som har bort hål rett under deg. Under her er det hål. Der skal du gå ut en liten slangestuss nedi der, så vi blir kvitt luften når vi slipper den ned. Så har vi skal bytte dem med 90 grader her, med svivel, sånn at vi får dem til å gå litt mer opp her, og så skal de gå under tanken, og så ut der. Og når de har gått ut der, så skal de videre. Så det vi skal gjøre nå er å montere det på plass. Kompressor og tanker, og så får du på plass, og så skal vi se hvordan det blir. Da har vi montert alt fast, lagt ledninger og alt fint, skrudd fast tanker, kompressor, den er fint fjøring på, så det blir spennende, skal vi ikke lyde den lager. Så det neste nå er, vi skal ha noen gummigjennomføringer her, noe så ikke vi gnegger hål der. Slangene, det er som sagt tidligere, vi skal ha 90 grader på dem, så de skal gå under og opp der. Så det vi skal begynne på nå, det er å strekke frem ledninger. Og der skal en Bluetooth-sender og en USB-kontakt, som skal inn i handskerommet. Den skal vi få prøve å legge litt
pent og pyntligt, og så skal vi legge det frem til batteri og frem til de to hjørnene fremme. Det blir det neste. Er det USB nå, eller? Nei, den har jeg ikke. Har du lagt den? Den er her. Ja, den er der. Jeg tror den går under. Trenger den ut og slikker den under den. Den? Ja, alle skal under den. For det er til den svinger, da må vi gå under for å få den til å ligge fint. Ja, alle ut igjen da? Ja. Kjem han ikke lenger? Nei. Ok. Det er ikke mer enn det må være. Så vi splitter av her, og deler de, og setter kabelskro på. Og så er det koblet her, og det er koblet med når man har sett batterikassen alt på plass, men da tar vi slanger. Nå begynner vi på deg. Ja, det ser greit ut på andre siden. Ja, nå må vi tenke litt hvor den der går. Ja, er det når du ikke skal gå for langt fremme? Nei, da kan jeg gå helt der, da går han klar. Det er ingenting. Nei, jeg må lenger bak. Jeg må bak der. Bak i hjørnet? Der. Ja, minst. Ikke akkurat det. Ja, vi har fått lagt opp ledninger og slanger til tre hjørner, det er ikke med her. Denne skal gå gjennom her, det skal vi se når bilen på bukken og vi begynner under, hvor det er gunstig å bore den. I lag med originalkabler. Lagt de fint her, stripset de originale fester. Går det under her. Her er jo da en kanal hvor de går i. Inni den, originalen. Og frem, det går da videre her, opp her, og så ut til hålet der, det skal vi vise deg fremhånd til. Så har vi da USB-kabelen og den Bluetooth-saken, den har vi jo da bort hålet til. Den ligger her. Så da står seg det klart, og så skal vi vise litt hvordan vi gjorde det fremme med, i motorrommet. Her har vi lett alt komme ut i samme hålet, det var et hål som var forført, en DEFA-varmer. Slangerne går fint i et klipp som var der. Under batterikassen. Under batterikassen kommer jo her. Dette er da høyre fremme. Den har vi ikke bestemt helt. Det skal vi se når vi begynner på det under bilen. Hvor det blir hål, eventuelt en skott gjennomgang. Der må vi være veldig nøye i forhold til hvor hjul og sving ikke tar bort i noe. Og den andre går under alt det på seg rotet seg her. Lagt den fint, stripsa den. Borte med bremseforsterkeren er den da lagt fint, stripsa ut originalgummi, og kommer her den også til eventuelt hvor det blir med, går videre med den. Og så er det litt elektrisk som vi skal gjøre. Vi skal jorde kompressoren på et jordingspunkt til minuskabelen, og så er det sikring og litt forskjellig som skal legges på plussen da. Ledningsnettet, det er jo et ferdig ledningsnett. Det ser jeg på denne bilen, som er ganske lange. Så her har vi jo fått lagt opp alt fint. Her har vi da strømkabelen. Den ene skal vi nå, vi skal ta av litt isolasjon. Den ene skal jordes der. Den er lang nok. Den andre er helt i grenseland, for den skal inn på her. Med en sikring og noe. Så det får vi se.
det er det vi skal begynne på nå. Ja, vi har koblet litt her fremme med batteriet. Vi har strøm, sikring, en stor og kraftig en til kompressor og en til styringen. Det har vi lagt opp sånn. Byttet ut den med en litt mer gunstig sak som vi kan få koblet på der. Ledningene går jo som tidligere viste gjennom der med beskyttelse på og slangene som går fremme. Så det er vi rimelig fornøyd med. Det er en kabel som skal hente strøm på sikringstavlen til strømmen og tenningen på. Den velger vi å vente med til vi er litt mer klar med belger og alt det. For når den er på og vi setter på tenningen, da er vi klar til å begynne å programmere og sette opp hele systemet for at det virker. Så den venter vi litt med. Jeg kan også nevne det at vi har kjøpt dette settet til denne bilen. Det er litt korte ledninger. Strømkabelen den rakk akkurat på centimeteren. Og den som skal bort der til strømmen og tenningen på, den er for kortet der som jeg velger å gjøre det i alle fall. Og det var også for lite luftslangen. Så vi mangler en bete som skal gå for kompressor eller ventilblokk og over til venstre bak. Og det er en røflikt 4 meter, vil jeg anta, som vi mangler. Så det må vi ha kontroll på. Ellers så har vi jo gått gjennom litt av dette på forrige film, så det kan du nå se den hvis det, det er bare oppi, skal vi legge en link til den. Så det neste, det blir bilen på bok og begynner med hjuloppheng. Der har vi en del servicedeler og ting som skal byttes som vi ikke kommer til å filme, men når vi begynner på selve montering av belger og støtdempere og det, så vil vi filme det og vise det hvordan vi velger å gjøre alt det. Så hvis dette er interessant, så er det bare å klikke liker. Og viktig å abonnere. Og så hvis dere har noen kommentarer, så må dere bare spørre. Så kommer den oppsummeringen når vi begynner å bli ferdig med alt, og bilen er på hjul, og dette er... Så vil vi ha en litt oppsummering på en del høydepunkter, skulle jeg si, viktige ting som vi har lært av dette her. Så vi vil da dele litt av det til slutt. Fint da. Teit med den. Så hvorfor den kabelen var så stiv, vil jeg ha den andre veien med bolten under, så blir det ryddigere, men... Ja. Kan enda jeg få det til også? Ja, ja, ja.